объявляю вечер Некрасова открытым. Ура! Ура, ура! 200 лет. 200 лет. Ja. Så han var ikke russisk, han altså? Jo, han var absolutt russisk. Men Men ikke mora? jo. Men det er sånn at moren tilhørte dannede høyrekretser. Og dannede høyrekretser. Altså Warszawa var en del av russisk imperium for det. Så det var russisk. Og hun ble oppdratt i jesuitske kloster. Ja. Og dermed så ble hun katolikk. Og så var ikke opprinnelig katolikk? Mm? Var ikke opprinnelig katolikk? Det var opprinnelig, vet jeg ikke, men før hun ble kona, så var hun katolička. Men da hun giftet seg, så var hun ortodoks, altså pravoslavne. Hun måtte bli pravoslavne før å gifte seg, eller sånn? Eller? Jeg vet ikke hva hun måtte, hva hun ikke måtte. Det kildene jeg leste, det står ikke noe om det. Nekrasov mente at hun var polsk, men de som skriver om det, tviler på at hun var polsk, og de mener bare at siden hun hørte til riket og dannede, så var det sånn skikk og bruk at hun måtte bli katolsk. Og hun bodde i Warszawa. Men trenger ikke å være polsk. Spesielt tror man ikke på det, fordi at hun hadde russisk andre navn. Hennes andre etternavn var russisk. Men altså, det går sikkert an å finne ut av det. Det var ikke min oppgave den gangen. Nei. Men det er jo i seg selv interessant at du ble opptatt hos jesuiterne. Fordi det var jo Russland som sa Katarina den Store som gjorde at jesuiterne overlevde. Fordi at hun nektet å bøye seg etter påbud fra paven om at det skulle være påbudt med jesuiter. Så derfor ble det tillatt med jesuiter i Polen. Så kom det mange jesuiter dit, bare av den grunn. Ja. Så de da oppdro mamma til Nekrasov. Og pappa til Nekrasov, han var fra ganske rik adelsslekt fra Rязань-fylke, om Rязанske gubernia. Og det var sånn at de var jo rike, men mennene i den familien, alle som menn, var kortspillere. Og derfor var de rike. Og da for eksempel pappa til Nekrasov skulle oppsummere for sønnen deres slekt, liksom, så sa han mine din da og type far, min oldefar, han spilte bort hele eiendommen. Min far, han spilte bort, altså jeg husker ikke, kanskje tre godser. Og jeg spilte ingen, det er ikke fordi at jeg ikke spilte, men det er fordi det var ingen å spille. Okay. Men han spilte som bare det. Og til slutt så spilte han bort det han eide av konas medgift. Og for å overleve så måtte han da, og de hadde kjempemasse barn, de hadde 13 barn i familien. Lykketallet mitt. Og så da han Nekrasov, som jeg sa, ble født mens pappa var i militæret, og da han sluttet i militæret, så flyttet de til eiendommen, som er da slektseiendommen, altså родовое имение, som det heter på russisk, og som jeg må da stakkars meg si det på det språket jeg ikke kan. Så jeg vet ikke hva jeg skal si, bortsett fra at det var det som gikk fra til arv. Og det var i Raslavske gubernia. Og landsbyen heter Grishnova. Så det er ved Volga.
Men da de flyttet dit, så var Nikolaj Nekrasov, han var 5 år gammel. Og han ble veldig knyttet til sin mamma, og mente etter hvert, ettersom han vokste opp, han mente at mamma ble utsatt for mange ubehagelige ting i forbindelse med fars spill og oppførsel med kvinner og det hele tatt. Så det... Han likte ikke pappa. Man kan ikke si det sånn, synes jeg, selv om han tegnet det bildet i sin idé. Han ble kritisk til pappa. Men pappa da som sagt måtte etter hvert få seg jobb, fordi at han ikke hadde midler. Og den jobben han fikk, det var ispravnik. Og ispravnik det er en person som da reiser rundt omkring og løser opp forskjellige problemer. Jeg vet ikke hva man skal kalle det på norsk. Det er en sånn tjenestestilling. Som da, det er jo en slags sånn administrativ forvaltningsstilling, samtidig som at det har juridiske funksjoner også. Du, som en slags sånn voldgift, som du reiser rundt omkring i dette fylket, guberniet, og løser de konfliktene som der måtte oppstå. Kanskje det var en slags sånn forliksrådsdommer eller noe sånt? Det vet jeg ikke. Ispravnik er ispravnik. Men i alle fall. Sånn at han reiste sånn, og han tok med seg sin lille sønn, som på den tiden måtte da skrive masse, renskrive klager og skrive bedømmelser og alt mulig det. Så han ble kjempegodt kjent med den siden av livet da, med andre. Alle triste saker som da måtte oppstå. I pengenød og i det hele tatt. Krangel om eiendommer og sånt. Både blant bønder og ikke blant bønder. Så han opplevde masse i det han vokste opp. Pappaen hans ønsket at han skulle fortsette, han skal gå i farens spor, nemlig å bli militær. Og da han ble 16 år gammel, og så sendte pappa han til St. Petersburg med tanken på at han skulle begynne i sånn militæravdeling, hvor han da ble tilskrevet. Men da Nekrasov Nikolaj kom til St. Petersburg og ble bedre kjent med sin kamerat fra gymnas, som da tenkte å begynne på universitetet. Så mente Nekrasov også at han vil ikke være militær, men han derimot vil være filolog. Så han da skrev til pappa om dette, og pappa sa nei. Enten går du der hvor jeg bestemte meg for at det skal gå, eller så får du ingen midler fra meg. Jeg vil, sa Nikolaj Nekrasov. Jeg får ikke noen midler, men jeg blir filolog. Og han klarte ikke eksamen. Så han ble ikke tatt opp som student, men han da fikk lov til å bli, så vi kaller det for voldnoslушатель. Det vil si at du er ikke formelt sett tilknyttet til universitetet, men du får lov å gå på forelesninger. Så det er det han var. Og tenk å bo i St. Petersburg uten noe som helst midler, sånn at til å begynne med så veldig ofte han klarte 3 år på universitetet på denne måten. Så han klarte, veldig ofte var absolutt ingenting å spise. Så han gjorde det at han gikk til restauranter hvor det var ikke spiseplikt, hvor han kunne sitte og lese avis og bake avis, og da tok han brød som var på bordet og spiste det brød. Det var hans middag. Og leiligheten som han da leide, det var også vanskelig å betale for. Og så en gang så han leide en siste leilighet hos en sånn soldat, eks-soldat. Så en gang så var det midt på vinter faktisk, og dårlig vær, så han kom hjem, og det var stengt. Og da han banket på, så sa soldaten at han ville ikke slippe ham inn, for han betaler ikke. Og da stod han der midt i kula, og visste ikke hva han skulle gjøre altså. Så forbi gikk en person som syntes veldig synd på han, og tok han med til et hus for hjemløse. Og der var han, og der tjente han sine første penger, fordi han til de som var hjemløse. Det også var mennesker med sine klager på livet, og noen skulle skrive klager. Og Nekrasov var veldig flink til å skrive klager. Så han skrev der fikk han jobben. Ja, det var hans første jobb.
Og han fikk noen penger. Og da skjønte han at dette går ikke an lenger. Han kan ikke lenger studere. Han må bare liksom, tjene livet sitt. Levebrød. Og levebrød ble såkalt, som vi kaller det for, litterær slave. Han skrev enorme mengder av manus for forskjellige teatre, og skrev både sine egne skuespill og andres renskrev, og masse sånn jobb. Og en gang så sa han da han ble allerede vellykket og nok så rik, så sa han, herregud, hvor mye jeg måtte jobbe. Og han jobbet ganske mye, faktisk. Så etter hvert så han begynte å utgi ting. Og han ble journalist, og han ble tilknyttet til ulike tidsskrifter. Blant annet til Современник, som ble grunnlagt av Pushkin, og som da etter hvert Pushkin døde for lenge siden. Da Nekrasov, ganske mange år før Nekrasov kom til St. Petersburg. Men så gikk det opp etter hvert bra, for han var flink til å spille kort. Dette har synd, dette da, hva skal jeg si, forbannelse over familien, som hjalp han ganske mye, og han da var en strategisk kortspiller, nemlig han spilte alltid bare på eneste klubb i St. Petersburg. Og dit gikk bare rike mennesker som da spilte ikke for å tjene, for å liksom vinne penger, og det var ikke så veldig trist da de tapte heller. Men de da bare liksom slappet av og for underholdnings skyld. Men det var nok så store penger for Nekrasov, og han da utarbeidet, og han jobbet virkelig for å spille, og da laget strategi for alt spill, så han som regel vant. Men etter hvert som han da startet også utgivelser. Han startet først sånne små tidsskrifter, og blant annet Dostojevskij ble publisert, første verket av Dostojevskij ble publisert hos Nekrasov. Og det var en liten, altså ikke så liten faktisk, fortelling som het Fattige folk. Nekrasov publiserte det, leste det, og da tenkte han straks at nå fikk vi en ny Gogol, og løp til kritiker som da var herre i litteratur på den tiden. Alle hørte på han. Han heter Vissarion Belinski, og så Nekrasov kom til Belinski og sa, nå har vi fått ny Gogol. Og Belinski sa, men skal jeg høre på deg, så vi får ny Gogol hver eneste dag, vi. Men da leste han stykket, så skjønte han også at det var virkelig veldig stort. Og de alle tre, det var en til, da som de løp til Dostojevskij midt på natten, og vekket han og sa at han ny Gogol. Men i alle fall, så som du forstod, Dostojevskij... Er du enig i det? Når det gjelder... Nei, det er det ikke. Det er litt mer Dickens enn Gogol på den måten. Men nei, det er ikke enig. Selv om det er sant at det er veldig mye der, som da man liksom må kunne Gogol for å skjønne det. Men uansett, så da etter hvert så ble han mer og mer engasjert i journalistikk, og jobbet med masse manuskripter som da han rettet opp og renskrev, og det sies at han klarte å lese 40 ark, du vet 40 ark, det er 16 sider, sant? Ark som i gamle dager. Sånn at hvordan blir det? Et ark, 16 sider, sant? A4. Og ikke A4. Ikke A4, sikkert en bokside. Ja, og 40 ganger, så det blir jo veldig masse per døgn. Så det var helt fantastisk. Altså det var retting, korrekturlesing? Ja, det var korrekturlesing, ja, og ja. Noen ganger renskriving. Pluss, han skrev sin egen dikt, tenkte jeg. Altså aller første diktsamling han skrev. Han må ha hatt kontroll på nervene, rett og slett. Ja, han fordi at ja, men jeg mener, hvis han var flink til å spille, det betyr at han ikke blir distrahert. Han har en plan og stole på den. Ja, han hadde veldig plan. Og så det samme hvis du sitter og skal gjøre masse sånn arbeid, så du må vite at ja, du stoler ganske masse på deg selv. Ja, men det er ikke bare det. Da han spilte, så han da var veldig beregnelig etter hvert.
Og hvis han trengte liksom snyggere person for at den personen for eksempel var sensor, som da skulle slippe eller ikke slippe skrive under at det nummeret klart til publisering. Sant? Det var jo viktig for journalist og for redaktør, for han ble redaktør etter hvert i et av de to største tidsskriftene våre, som het Отечественные записки. Sånn at han utarbeidet sånn taktikk at hvis det var viktig, da tapte han for den personen. Med vilje. Ja. Sant? For at liksom oppmuntre til at han skal skrive inn. Riktige papirer. Og han var så dyktig at når han tapte, så forstod de at han tapte med vilje. Ja, men han var kjempeflink. Altså, det var sånne vitser om han. Altså, en gang så kom han til Belinsky og sa det er forferdelig, den personen han bare ranet ved meg for 8000. Men jeg har jo hørt at han tapte for deg, sa den vedkommende. Tapte for meg, jo, men han gikk jo etterpå til en annen og tapte for en annen 8000. Han skulle tape det for meg. Pluss at det sies at det er forskjellige sånn. Jeg vet ikke hvor mye det er Nekrasov selv som er skyldig i det han ble beskyldt for. Han hadde veldig sterk skyldfølelse og skrev masse i diktene sine om dette. Men både han og Dostojevskij for øvrig ble forelsket i en kone til en journalist som det var i deres selskap. Hun var kjempevaken dame og ikke uten litterært talent selv. Og Dostojevskij veldig fort skjønte at det der er ikke noe for han, og hun har en interesse for han. Men Nekrasov til å begynne med også forstod at hun var ganske likegyldig. Men etter hvert så ble de sammen med det. Og ikke nok med det, det var sånn litt Majakovskij historie. De bodde alle sammen i en leilighet, altså Nekrasov, denne damen, og mannen til denne damen. Og det var ikke skilt, den damen og mannen, opprinnelig mannen. Men Nekrasov var da den liksom ekte mannen i 16 år, og de fikk 2 barn. Dessverre begge 2 gutter døde. Ja vel. Men Nekrasov da til og med laget sånne skandaler for den opprinnelige ektemann som var ikke skilt. Sånne sjalusiskandaler. Så, men da andre sønnen døde, og mens de levde alle sammen, så da skrev hun sammen med Nekrasov romaner. Okay. Altså det var ikke så voldsomt flott, geniale romaner, men det var romaner som da måtte redde opp tidsskrifter i dårlige tider. Fordi at i disse tidsskriftene så de publiserte egentlig skjønnlitterære ting. Romanene handlet om sånne kjærlighet og forskjellige eventyr. De trengte litt sånn der lettlest og populært stoff? Ja, og det stod disse 2 for. Hva heter kona hans da? Panayeva. Var det en roman som liksom var skrevet Nekrasov og Panayeva da, eller? Nei, hun hadde selvfølgelig pseudonym. Ok, det var hennes pseudonym, men det var jo egentlig begge to. Panayeva, det er etternavnet til mannen hennes, som hun da beholdte. Men hun hadde litterære pseudonym. Jeg forstår, men var det var helt noe annet navn, som var mannlig navn faktisk. Men det var hun som skrev da? Eller deltok han? Begge to skrev samtidig. De hadde ett felles navn, pseudonym? Nei, de hadde 2 navn. 2 pseudonym? Nei, han hadde ikke pseudonym. Han hadde Nekrasov, og hun hadde pseudonym. Så utad så fremstod det som 2 menn? Ja, stemmer. Stemmer. Okay. Så etter andres barndød så forlot hun han. Reiste til utlandet, men faktisk før han forlot han, så hadde han andre affærer. Da var det en fransk dame inne i bildet, og som var sangerinne, selvfølgelig. Nei, så bare tenkte Turgenev, han var jo forløst. Det er jo en kjent historie, som mange års historie, også med mannen i bildet. Pauline Viardot, hun var jo operasangerinne, veldig flott, verdenskjent.
Och hon och Turgenev hade kärleksaffär i många år. Okej. Men tillbaka till fram. Tillbaka till Nekrasov. Med den sångerinnen så reste han till Paris och ellers flere utlendighet. De bodde sammen der. Og hun da, ja, og de var sammen mange år. Og det var samtidig, men han glemte ikke Panayeva da i det hele tatt, mens han var med den franske damen. Og så tredje damen var en ung pike han fant i sånn, hva heter det, prostituert, altså der hvor du får prostituerte, et hus i St. Petersburg. Ja, det heter bordell. Hva heter det på norsk også? Bordell. Bordell, ok. Bordellet. Så han fant henne, hun var bare 23 år. Kanskje det kommer av det, dere har det russiske, på russisk har dere ordet bard. Nei, det er heldigvis er det noe helt annet. Ja. Det er helt annet. Nei, det er bordell heter det, det er fransk. Men vi har flere navn for dette her. Vi kaller det for Желтый дом og Dom terpimosти og litt annet. Men i alle fall han fant den jenta der. Gledeshus kan du si på norsk. Ja, nettopp. Hun var 23 og han var 48. Og hun var bondepike som kom der til St. Petersburg på å tjene penger. Og han ga en helt annet navn enn det hun hadde opprinnelig. Han kalte henne for Zinaida Nikolaevna. Altså han het Nikolai, som liksom pappa. Men med de to forrige damene så giftet han aldri offentlig. Det var liksom gradanske joner. Men med den han giftet seg til slutt. Ganske, ja. Så han var hans ordentlig ekte kone. Ordentlige, sa du? Ja, så de giftet seg i kirken. Ja, du sa ikke åndelige. Du sa åndelige. Ja, nei, jeg mente å si ordentlig. Ordentlig. Men siden de giftet seg i kirken, så blir det åndelig også. Yes. Og hun var da sånn at hun deltok på jakt sammen med han, og han var utrolig glad i jakt. Det var også sånn fra pappas liksom, slekt. De var alle sammen veldig flinke å gå på jakt. Men det er jo de fleste adelsfolk der i Russland var på den tiden. Men han var veldig sånn, opptatt av det og gikk ofte. Og ikke hva som helst jakt. Han gikk for å drepe bjørn og likte det veldig godt. Og gjorde det mange ganger. Han var kjent for det. Så han var ordentlig sånn jaktmann. Til å begynne med så gikk han sammen med Turgenev på jakt. For Turgenev var også kjent for dette. Og de var gode venner opprinnelig. Men så ble det ikke så bra forhold. Og det var takket være denne Panayeva-damen som forsøkte å ta andres eiendom uten å ha liksom særlig rett til det. Og Nekrasov hjalp med, og det var litt sånn skitne greier, juridisk sett. Sånn at Turgenev fikk vite om dette. Og det handlet om Agarov, som var også en forfatter, og som de også veldig kjente. Det var liksom ikke helt fremmede person, det var da disse intrigene ble flettet mot menn, mot deres egne promoter. Så Turgenev likte ikke dette her, og da ville han ikke ha med Nekrasov å gjøre noe som helst. Og de ble jo uvenner resten av Nekrasov sitt leveår, bortsett fra da Nekrasov ble skikkelig syk på slutten, så kom Turgenev for å bli venn med han, og eneste han så tilbake da han sa at jeg vil at vi skal forsones. Så Nekrasov kunne ikke si noe, han bare så, og øynene var fulle av tårer. Han hadde mistet taleevnen, eller? På slutten var det vanskelig. Jeg kommer dit etter hvert. Nå så denne da siste kona, som var det da også ekte kona, hun gikk på jakt med han, og kledde seg som liksom jaktdame, med sånne jaktbukser og jakthatt i det hele tatt. Men så var det en gang så var det sånn at hun tilfeldig, uten ønske det, bare tilfeldig, drepte skjøtt hans yndlingshund. Og hun ble veldig lei seg. Og han da sørget henne med at tenk at i verden så mange urettferdighet skjer, og du liksom drepte bare en liten hund. Så. Men etter det så strøk han jakten vekk, så han gikk ikke på jakten etterpå.
Nei. Så var det sånn at han ble utsatt for noen sykdommer da. Han hadde veldig sånn rar stemme, beskrives det. Det sies at han hadde litt sånn, ikke helt ren, du vet, vi sier på russisk хрипотцой. Хриплый hes. Jo, jeg skulle sagt at han fikk sykdom i halsen. Ja. Og da ble han Halssyke? Nei da, det blir feil. Горловая болезнь, ja. Sånn at han, jo det er riktig faktisk. Ja, men halssyke, det betyr jo egentlig på norsk betennelse, halsbetennelse. Det er vel ikke det han fikk. Det var veldig vondt, og kanskje var det betennelse, jeg vet ikke. Men i alle fall, det var veldig... Røykte han, kanskje? Det røykte han sikkert, jeg vet ikke hva han gjorde, men han fikk i alle fall den sykdommen som var veldig ubehagelig. Og da fikk han råd, ble tilrådet av en venn som var da lege. Og den legen heter Botkin, og egentlig veldig berømt lege, ikke bare hvilket som helst lege. Han startet blant annet kurreiser til Krim for mange forskjellige syke med mange forskjellige sykdommer. Sånn at Nekrasov dro til Jalta, og den Botkin også kom dit, og behandlet Nekrasov vellykket på en veldig god måte. Så kom Nekrasov tilbake til St. Petersburg. Det var forskjellige ting han måtte gjøre i forbindelse med tidsskrifter, fordi at det første tidsskriftet ble stengt på grunn av forskjellige politiske ting. Og han etter hvert kjøpte Современник, som ble grunnet av Pushkin. Og mange gode kritikere og journalister og forfattere gikk med han over til Современник. Så han gjorde veldig bra, vellykket karriere på den journaliststil. Som sagt, Dostojevskij ble oppdaget, så talenten ble oppdaget av Nekrasov, og Nekrasov alltid mente at han var veldig dyktig. Men det skjedde forskjellige ting som aldri ble sagt høyt av disse to, men det gjorde at de nesten aldri møttes senere i livet. Men det finnes, du vet at Dostojevskij ble dømt til døden, og så benådet med liksom tau rundt halsen. Det var etter at de hadde blitt kjent? Jo, selvfølgelig. Det er blant annet litt derfor at de ble bekjent. Fordi at disse Nekrasov og spesielt Belinsky, de dro han inn i sånne kretser hvor han ble arrestert på grunn av det, med andre ord. Og Dostojevskij skjønte ganske mye om hvem disse menneskene er. Så den dag i dag er det ikke mulig å snakke om det høyt. Så de seg imellom snakket ikke høyt om det. Men så det betyr det at Nekrasov var litt revolusjonær, eller anti-tsarisk, eller et eller annet sånt? Det var komplisert, dette her. Han var i alle fall med på den bomben som eksploderte etter hvert, som undergravde vår stat, og som... Altså det er et veldig stort emne, jeg får ikke sagt masse om det, men Dostojevskij skrev veldig godt om dette i sin roman Besi. Det anbefales å lese. Da kanskje skjønner man kanskje ikke, fordi selv der er det mye... Hva heter Besi på norsk? Bes, det er djevel. Djeveler. Sånn at i alle fall poenget er at jeg prøver å si videre, uten å berøre det store emnet. Altså, Dostojevskij ble sendt til Katorga, altså til Sibir, hvor han da sonet og jobbet i disse lenkene i 10 år. Kunne ikke komme til St. Petersburg.
Nekrasov hade en poem, alltså större dikt, hvor han bland annat beskriver detta väldigt intressant. Alltså han liksom beskriver inte fullständigt Dostojevskij, men det är väldigt inspirerat av det Dostojevskij där i Sibir. Nekrasov beskriver en gäng där i Sibir. Och Nekrasov, tack vare det att han kunde så bra livets bund, kunde gott föreställa sig vad slags folk det var. Så han har ett dikt som handlar om det börjar att handla om en person som då var lidenskaplig ung man som dräpte sin käreste av jalusi och blev sänd till Sibir. Och där måtte han bo sammen med de andra då, som tänkte bara mat och dryck. Alltså, de måtte ju arbeta hårt selvfølgelig. Men där bland dessa i detta diktet var en som var väldigt dem ulik, som var dannet och som de inte förstod sig på. Och de bara lo av han för att han inte kunde jobba så hårt. Men han aldrig klagde och gjorde allt han kunde och aldrig liksom sa nej till jobben. Men det var tydligt och synligt att det var väldigt vanskligt för han. Och denna person där, en gång var det så att det var krangel bland dessa här insatta. Och det var slåsskamp som förde till väldigt, alltså lite till och så blir det död. Så då plötsligt hörde det stämmen av den ulika personen. Och han sa till det, och det var inte någon sån fängselsansats som kom och stoppade det, men det var denna person där som stoppade det. Och han började att snacka om sådana högtidliga ting och förklarade det deras liv. Och förklarade att vi är här, men Ryssland är stor och allt vi jobbar där för Ryssland. Och de likte att höra han. Och han blev liksom plötsligt väldigt populär där i detta diktet, den skickelsen. Men i diktet, den skickelsen, han dör. Och det begraver han, och när det då får frihet så där likväl det går till graven hans för det är igen. Så liksom stor inflytelse han hade. Så det var helt tydligt Dostojevskij inspirerat och säkert Dostojevskij så beskrevet det. Men som vi vet, Dostojevskij inte döde där i Katerga, han heldigvis kom tillbaka och glädde oss med massa diktningar som massa romaner etterpå. Men vidare då, så, som sagt, så Dostojevskij och Nekrasov, de möttes nästan aldrig i livet. Och det är bland annat för det att Nekrasov var den som införde Dostojevskij i sekretssidan. Dostojevskij förstod lite för mycket av vem pissmänskarna var. Så, men då Nekrasov döde, och han döde av magekräft faktiskt. Så på slutet av livet blev han väldigt tynn och skröplig, skral som din pappa ville sagt. Och bara kunde vara i sängen och snackat så vitt, men hodet var väldigt klart. Dostojevskij besökte han medan han var sjuk och snackat dåligt. Dostojevskij beskrev på detta besök att det var nästan märkligt att förstå att utifrån den skröpligheten kom en stämma förnuften och åsikt. Men alltså Nekrasov döde i någon år för Dostojevskij. Så han döde i 1877. Och någon år för det så blev det väldigt känt. Alltså han var ju en väldigt känd diktare och väldigt känd journalist. Och väldigt känd person i det hela taget i samfunnet. Så att speciellt studenter de blev väldigt upptagna av han. Och begravelsen var väldigt stort. Selv om det var inte något offentligt arrangemang, men så jag kan bara säga att kisten blev båret ut av kyrkan klockan 9 om morgonen efter gudstjänsten. Och båret till Novodevitj kyrkogård i Sankt Petersburg. Och folk gick därifrån mitt på natten.
Så hele dagen lang var arrangementer. Altså folk kom og snakket og talte sant, på graven. Og Dostojevskij var en av de som talte, men han var ikke en av de. Han var faktisk den som som sa noe som da folk ble veldig engasjert og skrev om etterpå, husket den dagen da. Men Dostojevskij, han var jo også kjempepopulær med den biografien han hadde, og han var jo vakker også å se på. Så han snakket lavt, og tenkte kirkegård fullt av mennesker, sant? Men alle hørte, selv om han snakket lavt. Ingen mikrofon. Og han sa det at Nekrasov var siste dikter som kommer fra adeldommen, adelskapet. Neste store russiske dikteren skal komme av folkeguden, sa Nekrasov. Men han plasserte Dostojevskij slik da. Vi har 3 store diktere i dette landet, sa Dostojevskij. Det Pushkin, det Lermontov og det Nekrasov. Og det studentene som var veldig opptatt av Nekrasov. Nei, han mer enn Pushkin. Han før Pushkin. Men uansett. Altså, når det gjelder diktningen. Siste ord om biografien da. Før han døde, Nekrasov, han skrev testamentet. Og i dette testamentet skrev han testamenterte store penger til alle 3 konene sine. Det var mye mer jeg kunne kanskje sagt, men nå må jeg si litt om diktningen. Det sånn at han var ikke så veldig det mange dårlige dikt han skrev. Og veldig mange sånne dikt hvor det et par linjer helt geniale, men ganske mye sånne, han hadde ikke krefter nok til Fyllstoff. Nei, det ikke det. Han hadde kanskje vi kjenner og elsker han på grunn av at han tar opp sånne emner og sånne problemer som man ikke vant med å se i dikt. Det ting han skriver om, det man kjenner fra romaner. Altså Dostojevskij skrev som romaner. Tolstoj skrev romaner om disse tingene. Men han skrev det på dikt. Og nei, det ikke det jeg mente. Jeg mener, nebrezjny, det det ordet på russisk. Jeg vet ikke hva nebrezjny på norsk. Altså, man har ikke krefter nok til sitte der og finne fram riktig, alle tingene skal stemme formelt. Og det orket han ikke rett og slett jobbe på. Eller som du vet, han var journalist, nå vet du det, og han kanskje ikke hadde rett og slett tid til dette. Men når det gjelder grunnen til at aller første diktsamlingen hans, han var veldig ung og den gangen fattig, og det var stort sett bare aping etter de store. Pushkin, Zhukovskij, Zhukovskij hadde aldri hørt om, men han var veldig stor dikter på den måten, siden Pushkins tid. Og flere. Og på den tiden, etter Pushkin i alle fall, i russisk diktning, så hovedsakelig var det sånne 2 stavelses metrikk. Altså enten harei, altså ta, eller jam. Ta, sant? Altså neba. Jambe. Jambe, ja. Altså небо, тучи, тучи, небо накроет Харибюк, jeg kan ikke snakke russisk. Men i alle fall poenget var det at det var 2 stavelses metrikk. Men, og det gjorde han da, og han ble ikke kjent på den tiden enda med den største dikteren Belinskij, men Belinskij bemerket at dette var bare noe tull, helt håpløst. Og da Nekrasov gjorde precis som Gogol i sin tid, han gikk rundt og kjøpte opp denne boka og brant opp.
Og siden skrev han ikke lenger på sånne tostavelsesmettrikk, han skrev trestavelser. Og han brukte både daktil, eller hva heter det på norsk, daktil kanskje, og amfibrahi, som det heter på russisk, men på norsk har jeg prøvd å finne ut, det amfibrak, noe sånt, og så anapist. Altså det et sånn en ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, altså sant, altså tredje stavelse det tre stavelser. Enten altså første stavelse, som det da trykkbarnet, eller så andre stavelse, eller så tredje stavelse. Det disse tre da. Og det det han brukte i sin diktning. Og det gjorde at det ble på en måte veldig sånn, hva skal jeg si, det ble ikke så, russiske dikten fikk, det ble friere, og det ble veldig mye rikere, og det derfor det var mulig for han å skrive dikt liksom som romaner, og fylle det med sånn problematikk som man ikke forventer i dikt i det hele tatt. Selv om det var... Betyr det, når du sier, når du sammenligner med romaner, har det også noe med at dikter var lange, eller var de... Nei, jeg snakker ikke om lange eller korte, jeg snakker om... bare om innhold, ja. Tema. Pluss selvfølgelig problematikk og tematikk, og spesielt ordforrådet. Altså, siden han hadde den biografien han hadde, han vokste opp jo ved Vågeelven, og så takket være den engasjement som han fikk av pappa, så han kunne veldig masse folkelige ord. Og i St. Petersburg så måtte han da bo på dette her huset, sant? Hvor det liksom livets bunn folk befant seg. Sånn at han var veldig rik, litt for rik kanskje noen ganger på sånne folkeorduttrykk. Og det var diktene hans fulle av dette. Og det selvfølgelig gjør at folkets kjærlighet til han veldig sånn kraftig. Pluss at han var sant, så han kunne liksom angre ting han har gjort på dikt, og ironisere over seg selv. Han liksom puttet seg selv såpass langt nede, fortalte om verste han gjorde på dikt. Og det var helt til slutt, det var ikke noe annet utvei enn å bare le av seg selv, sant? Altså, det var både liksom helt forferdelig liksom nedsettelse av seg selv, ydmykhet til de grader, og satyre. Og dette liksom bare flettet inn i hverandre. Og han forteller om masse sånne forskjellige ting, altså masse sånne bilder fra livet. Altså et av diktene som forteller hvordan bønder kom til St. Petersburg og kommer til sin herre som da eier de, som kommer og hvordan det blir holdt i entreen, og han så det ut fra liksom sitt eget vindu da, som var på tvers over. Når det gjelder for øvrig, jeg beskrev dette her, så skrev han en liksom stor episk sak som forble uavsluttet, som heter «Кому на Руси жить хорошо?» Hvem har det bra i Russland? Og det sånn at du kanskje ikke vet det, men det vet alle russere, at 19. februar 1861 så kom da Tsarens manifest, som da gjorde slutt på liveiendom. Liveiendom betød at bøndene som da jobbet på jord, de ble knyttet til herre. Det herre som da eiendom, altså en person som da eiendomsmann, som godseier, som eide jordstykket, og bønder som bodde på dette jordstykket. Så da var det slutt. Og Nekrasov var ikke av de som da hilste det og skrek hipp hipp hurra, fordi han så at den reformen, den liksom slår begge veier. Det var mange elementer som gjorde vanskelig for bønder, og det var mange elementer som gjorde det vanskelig for godseiere, som også mistet rettigheter. Og ja, så han har for øvrig en sånn bilde i et av diktene sine om dette, at en bonde som da blitt nå fri,
Och den bonde gick och huggit ved i skogen. För det hade han rätt till nå. Alltså för reformen så kunde han inte göra det utan att spöra godsherren sin. Men nu kunde han det. Men godsherren blev da gammal och liksom folk rundt han ikke fortalte den godsherren om reformen. Sånn at godsherren levde i den troen at han er fortsatt herre over sine bønder. Sånn at da herren plutselig så den bonden sin som da hogget ved i hans skog, så ble han kjempesint og befalte at denne bonden skal bli rist, altså skal bli slått med ris. Og ikke sant, og hva skal man gjøre i sånn situasjon? Altså, de kunne ikke fortelle til den gamlingen at du har ikke rett til det lenger. Og samtidig så den bonden hadde jo rett til å hogge ved. Så da de prøvde å komme med kompromiss og ba denne bonden å liksom late som om han blir slått. Og da han til å begynne med ikke helt forstod og ville ikke gå med på, men til slutt så gikk han med på det. Og de stengte huset hvor dette her skulle skje, den eksekutsen. Og han skulle skrike som om de slår ham, selv om de ikke slår ham. Og for at han skulle ha bra, så da de plasserte liksom mat framfor han og vodka og sånt. Og det gjorde han da. Men etter dette så døde bonden. For ikke sant, det var jo forferdelige ting som skjedde. Fordi at han ble jo fri, han fikk jo lov å hogge ved, han følte liksom frihet, sant? Allikevel så måtte han spille framfor den idioten da, herren, at han ikke var fri det hele tatt. Så han klarte ikke denne konflikten, og han døde, den bonden. Altså han døde etter hvert? Ikke etter hvert, etter eksekutse. Han ble syk og døde. Sånn var det. Og så han fikk feber eller noe sånt? Ja, det vet jeg ikke, jeg husker ikke hva som stod der, men Nekrasov han er veldig sånn bespasjad med sine beskrivelser. Han sier tingene rett ut. At i den poemen det er mange forskjellige innslag, og blant annet innslag om en slags sånn sang. Og hos Nekrasov kalte den sangen om to store syndere. Men den sangen er blitt folkesang, og det er ikke alle som husker at det er Nekrasov som skrev ordene, og det er jo fra den poemen. Og de synger den sangen, og veldig ofte jeg så på trykk at det står bare «Народные песни», altså folkesang. Og jeg vil vise deg Sjaljapin, altså den største operasangeren vår, som er også fra Volga. Han likte å synge den, så nå kan du høre. Men det er ikke noe så...
Днем с полюбовницей тешился, ночью на береге парил, вдруг у разбойника лютого совесть Господь пробудил. Бросил своих он товарищей, бросил на береги Париж, сам Худияр в монастырь пошел, Богу и людям служить. Господу Богу помолимся, будем Ему мы служить. Как Худияра разбойника, будем мы Бога Ja, jeg kan länge I Sovjettiden den ble ikke så noe særlig, men og det handler egentlig om en person som da var storsynder. Han drepte mange mennesker, og han stjal piker som altså drepte til slutt. Og en gang så var det sånn at han plutselig det gikk opp for han at han må slutte. Og da ville han, og han ba til Gud og ville liksom vite hva han skal gjøre for at han ble tilgitt. Og da kom til syne noen, da, liksom sending, og sa at ser du dette her store eiketre som mange år gammelt, som man må gå rundt for å kunne omfavne det treet. Og der ligger det en kniv, rett og slett kniv som du da brukte for å drepe mange. Så du tar denne kniven din, og så skjærer du den eiketre. Når du klarer å hogge eiketre helt, så da blir du tilgitt. Og han prøvde å skjære og skjære og skjære, og han var jo gammel da på den tiden, så det liksom gikk ikke. Og han da gråt og ble liksom visste ikke hva han skulle gjøre, men han fortsatte, men det liksom var ikke noe ende på det. Men så plutselig kom en rytter til han, stoppet og sa, hva er det du holder på med? Se på meg. Jeg har drept masse, jeg har gjort masse, men jeg sover godt, jeg. Jeg har ikke noe å klage på. Og da tok han kniven sin og drepte henne. Og så falt eiketre.